Eva Rueda fra Spania, som vel nok så overraskende ble nummer 4 I går. Det lenge siden en vesteuropeisk jente har vært så høyt oppe I et internasjonalt turmesterskap. Og Eva Rueda kvalifisert for samtlige apparatfinaler. Og dette hoppet kjenner vi igjen nå. Araber flikklakk opp på hesten straks, salto bakover med hel skru. Og jeg synes at Eva Rueda hoppet bra. Kraftfullt. Kom langt ut fra hesten. Fikk så god karakter som 9,925 I går, og det var den tredje beste karakteren I hopp. God strekk I kroppen. Stilrent. For 9,887 som tellende karakter for det første hoppet.